Vi skal fortsette. Så nå skal jeg prøve å gå over. Litt på den her nå, skal vi se. Så jeg begynte jo på produksjonsforretningsprosessen, og så vi har sett på en del sånne hovedkonsept. Vi skal si litt mer om det, så det blir litt langt å skrive alt på tavla, så jeg tar og ser på noe her, og så skal vi også prøve å fylle ut noen sånne dokumenter etter hvert. Det er litt enklere på noen måter enn de andre, så... Det skal gå bra, så vi ser også, merker vi oss at at i det her kapitlet så gjør vi akkurat sånn som før da, at vi ser på de fire flytene, fysisk eller arbeidsflyt, workflow, physical flow, dataflyt, dokumentflyt og informasjonsflyt. Men vi ser altså ikke på informasjonsbetydning på finansregnskapet. Hvorfor ikke? Nei, fordi at finansregnskapet bare omhandler alle ekstern, ja, eksterne transaksjoner. Ja, og her er den linken. Hvis vi, det er jo neste time da, så skal vi se på hvordan det gjøres i SAP, men bare for å illustrere alle de her bransjetilpassede løsningene i SAP for akkurat, og her skal vi se, se liste under manufacturing. Could not be found, ok. Da ser vi, ikke på, ser vi på det neste gang. Da har vi også en video om Harley Davis, de har flyttet det antageligvis da, så det ikke var det. Men det passer godt, vi kan ta det neste gang når vi ser på SAP. Så vi hadde jo den bedriften, og det var jo sånn, det vi har sett på hittil var at du kjøpte inn til lager, og så solgte fra lager, så vi produserte jo ingenting. Så det var på en måte en bare en sånn agrobedrift. Men nå skal vi innføre produksjon, så de beskriver det litt i detalj i boka. Og da går de gjennom, ok, hva hvis du ikke har produsert før, men så skal du starte å produsere, så må du ha en del element, sånn som et lokal å produsere i, du må sette opp maskiner og så videre da. Så det, og her er figuren i boka, den som er tegnet der, det er det her da, fabrikk, gulv og shop floor, man kaller det, det er tegnet der. Så workflow går sånn. Og så har de i tillegg lager her nede, og det er to typer lager, råvarelagret og ferdigvarelager. Men i en virkelig bedrift så kan det være mange typer lager her da. Men det, og så har du kontoret og... Så vanligvis så trenger du et lokale, ja, råvarearbeidere for å gjøre det her. IT-system som beregner, IT-system kan gjøre det for hånd, så vi skal se på i begynnelsen nå. Men det er nesten, det er vel ingen som gjør på et litt større industriell sammenheng. Produksjon, når skal du starte å produsere? Sånn, så basert på et fremtidig prognose, sånn som vi ser på det. Komponenter, type, antall, hvordan disse skal settes sammen, hvem som skal gjøre det, når de skal gjøre det, hvor de skal gjøre det. Så hvem er det egentlig som skal stå her og gjøre det? Når skal han gjøre det? Og så videre bortover. Det må jo planlegges. Ja, bakover i tid. Det har vi gjort. Og da er det at det er mange typer produksjonsprosesser.
så de nevner noen her da, plan to produce, du planlegger alt på forhånd, så typisk sånn masseproduserte produkt. Design to produce, bruker spesifiserte produkt, du ber om noe, så produserer de. Og engineer to produce, svært spesialiserte produkt. Engineering har vi jo startet en egen retning her på masteren og så videre, for det er jo veldig mange bedrifter rundt oss i Møre og Romsdal som driver med engineering. Kraner, skip, sånne ting, lager bare én kran og helt unik. Neste kran er litt forskjellig, sammen med alle skipene, de er ganske, selv om de ligner, så er de forskjellige absolutt alle. Så det er ulike måter å produsere på, men vi ser på den enkleste at vi planlegger det vi skal produsere. Og det er jo, så vi ser også her på assembling, det med montasje, i motsetning til manufacturing, produksjon, hvor du former materialene og sånt. Det er to typer produksjonsprosesser. Diskret produksjonsprosesser versus prosess. Produksjonsprosesser, altså prosess er typisk olje og gass, da det bare strømmer olje og gass ut. Det er ikke en og en enhet, sant? Mens diskret er mer som vareprodusenter. Og så har vi make to stock versus make to order, altså vi lager til lagre, eller du lager først noen etter at det har blitt bestilt. Men vi ser oss på det enkleste tilfellet, standardtilfellet, at du assembling, altså montasje, det er diskret, vi lager enkelte produkter, altså rullebrett, og vi legger det bare på lagret. Så er det det i de her, som når vi holder på med forretningsprosesser, så er masterdata utrolig viktig, altså masterdata går hjem overalt. Så for innkjøpsprosessen så var det jo noen masterdata, noen som husker noe, hva vi kalte masterdata innkjøp. Når vi driver med innkjøp så må vi, hva var masterdata der? Noe som er, masterdata er noe som ikke varierer for hvert innkjøp. Det er tre typer data. Du har jo organisasjonsdata, masterdata og transaksjonsdata. Så masterdata kun, ja, det er på salg da. For nå er jeg på innkjøp, da er det leverandørene. Akkurat. Og så det er riktig. Så kunder og produktene våre er også masterdata. De produktene vi selger. Så det vi har sett på hittil er at vi, når vi logger på i SAP, så skal vi jo selge et produkt, for eksempel dere gjorde sist. Og da søkte dere jo til DXTR1, og så 004 for eksempel. Akkurat når dere gjør det, det er DXTR4-1, det ligger jo inne i SAP-systemet. Det er masterdata som noen har lagt inn der, disse produktene våre. Og de skal vi selge, og det er masterdata. Så det er ferdigvara. Når vi har produksjonsprosessen, så må vi ha en del andre ting som ligger ferdig lagd der inne. Vi må ha bill of materials, materialliste, stykkliste. Altså hva er det egentlig det produktet vårt består av? Rullebrettet, det består jo av mange deler her. Hjul, brett, noen kulelager og noe å feste dette brettet på, sånn truck, så videre. Så det er jo, det trenger vi. Og det er typisk sånn som ligger, det er masterdata rett og slett. Og så er det, hvor skal vi gjøre det? Work centers, de her, de står også beskrevet. Fabrikken vår er beskrevet. Og så hvor product routing, det som jeg skrev her borte da, er litt forenklet her, men det er akkurat sånn som det her. Detaljert beskrivelse av hva som foregår på hver arbeidsstasjon, rekkefølgen, som workflow, starte der, sette frem delene, montere og så videre. Så de tingene må vi legge inn i systemet. Og så kan vi produsere mange ganger da. Så her er da figuren i boka av et rullebrett, ingeniørtegning kaller det, og de sitter, hvis du skal lage et rullebrett, hva gjør du? Ja, du kan jo sitte og tegne for hånd, det er jo greit, men typisk har du et program, så du tegner de,
DuckDuck eller sånn CAD, Computer Aided Design eller noe. Så du sitter og tegner og ser på det i 3D, og utrolig fint. Det har vært å se bort på Moxi for eksempel, hvor de lagde de dømperne, hvor du kan dreie hele dømperen og styrhus og alt. Og det er jo veldig komplekse ting. Så da kan man tegne og fortelle, og når man er ferdig med det da, så beskriver man hvilke komponenter som inngår. Så her er det da noen skruer, bolt, 8 stykker. Så får du et bolt 100 står det, så får du et nummer også. Og så under her så er det en sånn racing pad, tror jeg han kalte det, altså en sånn stoppskive eller sånn forhøyelsesskive, og så er det den her trucken, eller den som du skrur fast i brettet, og så er det hjul med noen hjullager, så du fester der, og noen skruer. Her er den, ja, racer pad, den samme som der. Pre-drilled, så det er ferdiglagde hull. Så sånn ser et rullebrett ut med de delene der, og en kunne jo selvfølgelig gått videre i enda mer detalj. Hvordan ser et kulelager ut? Det er jo noen som har produsert det også, eller gjør den det selv, eller så det, og ja, så du kunne gått hele veien ned i flere detaljer da. Men dette er jo relativt detaljert, og det er typisk sånn sak. Så, og vi ser på det her med vi forenkler det litt, så det som jeg tegner i rødt her, det er det vi ser på da, det er 5 deler, eller det inngår som en standard truck assembly, det inngår i en klump da, denne greiene her. Så det at du får en sånn her klosse med hjul på, så vi skrur fast i brettet, det er nummer 5 standard truck assembly. Og så, hvis du da skal gjøre det, så står her, du kommer bort her og skal pakke også. Du får jo rullebrettet bort, men så skal du pakke, så du må ha en del andre ting i tillegg. Du må ha en sånn esk å pakke det. Du må ha en merkelapp, en fin klistremerke å rive på, og en tape for å tape sammen. Og da er det at når vi har en tegning av sånn som det, så kan vi lage en sånn bill of material, eller materialliste. Og den tegnes typisk som et tre, her er det bare 2 nivå, single eller ett nivå da, fordi at det har det rullebrettet øverst, og så er det delene det består av her. Så derfor er single level. Så er det selvfølgelig multilevel hvis du deler det opp videre nedover. Men vi begynner med det her da, og så ser vi at det er et rullebrett, og her står det delenummer. Veldig nøye beskrevet hva det er for noe. Locknut, part number, bolt. Og det er jo ting som vi bruker når vi skrur sammen rullebrettet. Sant? Så hvis vi skal, hvis du går tom for disse delene på lager for eksempel, så må vi jo bestille nye. Og da må vi huske å få akkurat med det nummeret selvfølgelig, for det skal passe med resten. Og så akkurat de numrene er veldig viktige, og hvordan vi master data management, hvordan du styrer alt det der, det er viktig. Holde rede på rullebrettet, bill of material. Og så er det jo selvfølgelig sjelden at du har bare ett nivå, så tok noe med typisk, det her var ikke nevnt i boka da, men så har du typisk sånn så her, så hadde vi det som var vist i bildet også, at du har mutter, package box, alt det bortover sånn, standard deck, og så hadde du standard truck assembly, og det bestod som vi så på bildet der av et hjul, kulelager, og så den der truck base, den vi skrudde hjulene fast i. Men vi sier i boka, så sier de bare, vi ser ikke på det her da, vi bare sier at vi har de her ferdig. Så dette kjøpte inn ferdig for de. Men sånn ville det vært en multilevel bill of material. Den ville vise sånn som det her. Og i alle ERP-systemer som de har sett, så kan du klikke på, så får du opp sånne figurer som det der over tingene, som du selger en sykkel for eksempel, det vi så på. Så får du opp sånne der figurer, eller lister, over delene som du har, så det er masterdata for produktene dine. Og de andre masterdataene, det er altså de her arbeidsstasjonene her, 1, 2, 3, det har vi sett litt på. Så da er for hver arbeidsstasjon så utfører du en eller flere aktiviteter. Og så hadde vi de tre i eksempelet, og det har vi sett på.
Product routing, let's go over på engelsk her nå. Define the steps or operations needed to produce a product, det har vi sett på. Og for hver eneste operasjon da, som du skal gjøre, så trenger du jo en beskrivelse av hvor du skal gjøre det, og hvor lang tid det tar. Så vi må putte på litt mer detaljer i tillegg til det som er gjort her. Ok, sett frem delene. Hvor lang tid bruker du på det? Og hva er det egentlig detalj du skal sette frem? Ikke bare delene, det må jo ha en liste over deler. Hvis du kommer på jobben, sett frem delene. Sånn, så hvilken, og det går man jo inn fra materiallista. Så egentlig så ser den her lista her litt mer detaljer på, akkurat samme lista som vi ser her nå. Her er det vist arbeidsstasjonene øverst, og så står det, sier hva er det som foregår på jobben? Jo, det er operation number, her er sånn detaljerte arbeidsoperasjoner da, inni den der for å ha det helt klart nå, så er vi der som vi inni her stod det pro ser, så vi er inni der og der er det mange små ting som foregår her. Operation number 10, det første er bare tilfeldig nummerering, men du har 10, sånn at hvis du vil justere på dette, på kan du legge inn en 11 uten å måtte herje med numrene, derfor har de stort sett sånne 10, 20, 30 sammen med arbeidsstasjonene, der er det også sånn litt gap i nummereringen, så det er ikke 200 og 201, for at du vil kanskje justere det senere. Så operasjonsnummer 10, det er på arbeidsstasjon 200 den første, og da sier at ok, det tar 5 minutter, sier vi da, å sette opp materialene, og i boka står det hvor mange, var det til 50 rullebrett tror jeg det var, men vi kan se det kommer. Så det tar 5 minutter å få frem de sette frem materialene, og hva er det du trenger, her står det, så hvis du står og jobber der da, så står lista, du må ha skruer, myttere og så videre, de delene som sto i building material som har satt de frem, så de på neste arbeidsstasjon, de må da sette sammen, montere rullebrettet, sette det sammen, og de trenger de delene der som kommer på båndet da, så det er noe greit, og de, hvor lang tid bruker de, og de bruker altså 6 minutter per rullebrett tror jeg det, men det skal vi se etter hvert. Og så var det neste operasjon, ja, så da var vi ferdige å produsere, og da er det bare å få kvalitetskontrollen og sende det ut. Så da er det første initial inspection, trenger du ingenting, pakke det inn, da trenger du den boksen og egentlig teipen av det som stod der, slutt kontroll, og så flytter det inn på ferdigvarelagret. Og hver av de har fått, sant? Så initial inspection tar 1 minutt hver brett, og pakker inn tar 1 minutt, og sluttkontrollen 1 minutt, og flytter alt bort på lagret etter 5 minutt. Og det her er, som sagt, vi har gjort en del forenklinger, så de kan vi de kan jo se litt grann på, sånn at vi ser hvor mye klarer vi egentlig å produsere i denne fabrikken vår, sant? Og det måler vi på et eller annet vis, så hvor mange fra du går her og til det kommer ut, hvor mange klarer vi, så det er hvor mange rullebrett klarer du å produsere per dag for eksempel, eller per time, og det blir da den samlet kapasiteten, arbeidsstasjonen avgjør det her. Så det som vistes på forrige side, det er tiden som går, kapasiteten kan vi si da, til fabrikken vår, den viser her da i product routing at det første og siste tiden er minutter for 50 rullebrett, de andre for 1 brett. Hva er produksjonskapasiteten for SSB? Ok, la oss se her da. Så det første er bruker da for 50 vi ser hva som står der, det er det første var 200, der på 200, der har vi
stasjon 200, da hadde vi altså 50 rullebrett, 50 rullebrett på 5 minutter. Så 5 minutter, 50 rullebrett, og så på arbeidsstasjon 230, der har vi ett rullebrett, ett 6 minutter per rullebrett, eller ett rullebrett på 6 minutter. Rullebrett på 6 minutter. Og hvor mange blir det da? Hvis du tar 50, så skal vi ha 300 minutter. Minutt for 50. Minutt for 50 brett. Og så på 300 der, så har du initial inspection. Det var ett rullebrett på ett minutt, så det var da 50 minutter for 50 brett. Og så det var tre til. Det var ett minutt for å pakke det. Så det her blir likt, så da får vi 50 minutt for 50 brett. Og så var det den neste siste linja der, det var det final inspection. 300 var arbeidsstasjon, og det var ett minutt og 50 brett, det var 50 minutter der. Den siste var 300. Jeg skal egentlig gi det ut numre der, men sånn. Og da var det 5 minutter for 50 rullebrett var det her. Stod det 50 rullebrett. Rullebrett. 5 minutter. Ja, ok, det var litt rotat oppsatt, men 5 minutter. Så hvor lang tid tar det å produsere 50 rullebrett? Da kan vi summere der. Så vi skulle ha ganget det med 50, det var det som var der, så det skulle bli 300 her også, sant? 50 rullebrett på 5 minutter for 50, så blir det, jeg tror, 300 minutter. Men hva gjør jeg nå? Et rullebrett på 650, det var 5 minutter for de. Så det var bare 5 minutter her, ja. 50 rullebrett på 5 minutter. Og den som tok tid og skrudde sammen, det var 5 minutter, da har du tatt 50, og så er det 3 rød der for å produsere de. Pakke de, så det er 100, 400 minutter, 450, blir det det? 460 minutter. For å produsere 50 brett. Ok, enig? Og 460 minutter, det er, hvor mange timer er det? Er det en arbeidsdag, cirka? Nei, altså det var det jeg sier, hvis det bare så, det var det at det står stendig i boken da, at den første og siste tiden er i minutter for 50 rullebrett, står i linja under tabellen, men det var ikke med på den figuren her da, for at, så at vi vet at det første og siste linja er for 50 rullebrett, og de andre var for ett rullebrett, og så kan du da regne hvor mange klarer du på det. Da, så, så produksjonskapasiteten blir altså det at du klarer da 50 rullebrett på 460 minutter, og du kan dele det per dag eller per time, eller hvordan du vil gjøre det da, sånn som det her.
Ja. Men vi blir ikke å sitte og regne på sånne ting her i kurset her. Så bare for å illustrere at vi har alle detaljene, så kan vi regne ut produksjonskapasiteten for eksempel. Og vi er jo litt heldige her også da, for vi, alt virker så fint og alt er bra, så vi antar for eksempel at vi alltid har nok deler tilgjengelig. Skal vi produsere dobbelt så mange, så har vi deler og så videre. Og at de har høy kvalitet, det er ikke noe som er ødelagt, at du har noen scraps, en kar, at du må kaste, alt er helt fint. Og det er ingen feil eller svinn, alle gjør jobben sin, ingen er syk, og alt er bra. Det er en sånn koselig verden da. Her har jeg satt opp 460, var det jeg fikk her og da? Ja, det var det faktisk. 7,66 timer, akkurat en arbeidsdag da, 50 brett. Så da har vi cirka, altså hvis den da ikke jobber skift og så videre da, så har den en kapasitet på cirka 50 brett per dag da. Eller det blir akkurat 50 brett per dag hvis du jobber 7,66 timer. Ja. Nei, det blir outsourcet da, så neste år er du uten jobb hvis du begynner sånn. skal vi se. Så da har vi det der, og da er det, den tegner jeg opp først da, så vi ser at det er de fem stegene. Og nå er det, det som man gikk gjennom nå, det er detaljene sånn som det her, det er altså inni det her, create products, production, ja, produser skrev jeg da, create products, det gjøres her. Og før det så må vi ha ønsket produksjon og få en godkjent av fabrikksjefen og finne frem delene fra lagret, sånn at når det kommer inn i produksjon så kan de sette det opp på rullebrettet og så videre. Og så når de er ferdige med det her, så sender de det jo til ferdigvarelagret. På ferdigvarelagret så står det receive finished goods, varemottak, goods received. Litt sånn som vi gjorde når vi kjøpte inn ting, så måtte vi også ha en kvittering for at ting var kommet inn. Så ja, la oss se litt på det her da, hva er det som skjer i det her? Jo, hvis vi har en sånn manus, skal vi kalle det, så er det han David på lagret, som lagersjefen, han ser at det er litt lite nivå, kommer under et bestemt nivå på lagret, så da spør han om å få produsere mer request production med lagersjefen, så det kommer jo inn til han, og så kommer det da en inn til fabrikksjefen da, som er Catherine her, og hun, Catherine, hun godkjenner det, og så er det noen arbeidere i fabrikken da, Charles og Mark, som ber om at få råmaterialene. Lagerarbeider Tim, han finner dem frem, og Charlie og Mark, de tar Charles, skulle det kanskje være, Charlie, Charles og Mark tar også skruer sammen, monterer brettet, og så sender de det videre, og da mottar han det på ferdigvarelageren Tim. Og i organisasjonsstrukturen så ser det to avdelinger involvert, men de her, roller, ja. Vi kan bare dele det ut nå før vi tar pause, så kan vi, ja, ta et vær, det er nok kanskje, sender bakover, ta et vær sånn, ja, du og jeg, bare send bortover, og så, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, så da er det litt sånn, for å få gangen i det, så kan vi spørre oss selv da, hvis vi jobber i et eller annet sted inne i denne prosessen, for eksempel hvis du står i fabrikken, så hvordan vet du når du skal begynne å lage rullebrett? Hva trenger du for å, når du står på jobben der, hva trenger du for å
starte å gjøre ting. Noen forslag? Ja, riktig. Du må ha en godkjent produksjonsordre av fabrikksjefen. Når den er godkjent, da må de sørge for å få levert fortest mulig. Og hvordan vet de på lagret da, hvordan deler de skal finne frem når de skal produsere? Så de slår opp i systemet, ser det, eller ser på list, papirlista. Så sånn kan en, og da har se på det, og så er det da også her, så ser de på det først på papir, og så med datasystemet, det er litt fint, som vanlig. Så vi har fire dokument nå. Forespørselen, så de kaller ordre her av en eller annen grunn, planordre, og så er det produksjonsordre og materiallista og varekvitteringer. Ja. Så hva gjør han på første? David lager en planned order, men skal vi se om vi skal gjøre det i lag i stedet for å, jeg tror vi gjør det. Nei, kan si at det er 10 minutter igjen til pause. Kan vi se litt på det først nå, så gjør vi det etter pause. Så først lager vi en planordre. Skal vi se. Nei, dere fikk ikke de dokumentene nå. Og så deler vi her. Production. Skal vi se nå. With receipt. Må bare bla litt nedover nå, for jeg tror jeg følte, jeg skal bare se, lete etter en figur. Kanskje gjør sånn, så vi ser om jeg finner den. Der. Så vi ser nederst her, så her står det figuren i boka, men jeg tilpasser den litt med hensyn på bruk av dokumenter, for at i det eksempel i boka så står det jo at han her borte da, som jobber på lagret, han må fylle ut en sånn planordre, det er greit. Men når de kommer av produksjonssjefen, så må han ha den planordren, og så må han lage en produksjonsordre, og så må han lage en sånn materialliste. Og akkurat sånn tre stykker her nede da, mens der står det en, det er jo samme dokumentene, her står det nå. Så bare for å gjøre det helt klart da, hva som brukes, så endrer jeg litt på figuren, som, for den står sånn i boka da, de står en her, men det står liksom ikke den planorden at han bruker den, og så videre. Så det er kopiert opp da, i henhold til det som sto litt mer detaljert, så er kopiert opp flere dokumenter nå, som nå sender rundt her, så tar dere, så her da, så det dere skal ta hver da, det er ett ark, skal vi se, to, en, to, tre, fire, fem, 7 ark hver, fordi at samme arket går litt igjen, så vi ser om vi får det til. Så hvis dere tar 7 ark hver nå og begynner på toppen, og så sender jeg det videre. Det skulle være så det er noen, siden det er 7 ark der og det er 4 dokument, så det er noen som er kopiert opp 2 ganger, men det var med hensikt for å få det til å stemme her med manus. Så modifiserte bittelitt på den her, sånn at vi får klart bruken. Og så da blir det litt mer detaljert. Ja, så må du ta bare, ja, hva du gjør. Og? Hæ? Ja. Har kopimaskinen stokka de? Det var veldig sjelden da. Er det ikke 7, og så kommer du til neste? Nei. 4, 5. Noen som har vært, og jeg bare røsker med bunken, det er kanskje noen som har vært, og skal vi se nå, det første er nå et sånn her ark.
så er det en planordre, så er det en planordre til, og så en produksjonsordre, og så en produksjonsordre til, og så en sånn material withdrawal slip og goods receipt. Det blir vel 7. Hva kjenner jeg? Den er helt utrolig. Kanskje den bare henger fast. Ja, jeg kan se litt på det, skal vi se. Vi kan, da blir det rotesystemet. Jeg tar og ser på det nå. Så vi tar pause nå, og så tar jeg og sorterer gjennom det her, så dere får det rett. Så begynner vi litt før da, 10 over.